Damn, wait, what is this? Is he an internet site? What the hell? He came from internet. He is internet. Ok, er du skjult for deg da? Like, who's owning this shit? This dude over here! jeg har så mye å si fem der ganger dette, men nå forstår jeg ikke ens hva jeg sier. I know, it's just crazy. Åpne om Korea, Hvem spiller Mario Kart? Noen som spiller Mario Kart! Du kan ikke si at jeg ikke har noen som spiller Mario Kart just nu, for jeg vet at det er Mario Kart. Cannot see, but I cannot hear someone play Mario Kart right now, because I know that I hear someone play Mario Kart. I just know it!